Velkommen til Gjøvik Læringssenter. Jeg ønsker å si litt til deg som kanskje har lyst til å begynne på vår skole. Vi er en skole, en liten verden, fordi vi har ulike mennesker med forskjellig bakgrunn fra forskjellige land, et sted mellom 30 og 50 nasjonaliteter. Vår skole har tre avdelinger. Det er en norsk avdeling, en grunnskoleavdeling og en avdeling for spesialundervisning og grunnleggende ferdigheter. Vi tar imot alle ved en velkomstsamtale, og vi kartlegger slik at vi vet hva du har av bakgrunn og hva du har av ferdigheter, og vi ønsker å bistå deg på veien videre i livet. Vi er en liten verden, som jeg sa, og den mangfoldige, rike verden håper vi gjenspeiler vårt møte med deg, vårt menneskesyn, der vi tar imot deg og møter deg der du er, med dine behov og med dine ferdigheter og med dine egenskaper. Vi håper å kan være en plass der du vil trives og vokse til det menneske eller til det du ønsker å være, til det du ønsker å utdanne deg til. Så velkommen til Gjøvik Læringssenter. Vi skal ta godt imot deg.